Nej, men här som du. Hon har inte en match jag spelar. Nu Star Wars slash Pokémon. Eller Lego Star Wars. Komplisa. Men så snackar du om Pokémon. Så jeg skal snakke videre om Pokémon Mystery Dungeon, som min favoritt Pokémon-serie ever. Rett og slett. Da. Så var det liksom sånn dungeon, hvor du skulle gå gjennom dungeon, så finne sånne som hadde blitt borte, eller kjempe mot en eller annen svær boss eller noe. Rett og slett ha et sånn veldig bra eventyr. Det følte jeg, for å spille de spillene, det var liksom som å spille gjennom et, på en måte, Zelda-versjon av et Pokémon-spill, bare uten sverd og sånn. Bare, ja, uten sverd og noen prinsesser du må redde og, ja. Jeg tror dere skjønner hva jeg mener. Så ja. Jeg har ikke noe mer å prate om når det gjelder det akkurat nå. Og for dette, det er bare én av hele tre spill i den serien som jeg har fått spilt. Tre helt fenomenale spill. Sånn, hvis du ikke har spilt, så rett og slett bare prøv dem. Men hvis du ikke har tenkt å prøve dem, så synes jeg det er noe gærent med deg. Og hvis du ikke har tenkt å prøve dem, hvorfor ser du på meg da? Hvis du ikke har tenkt å prøve de spillene, hvorfor ser du på meg spille et annet spill mens jeg snakker om de spillene? Var det sånn? Ja, det er ikke bra. Jeg skal ikke være sånn mot seerne mine. Eller jeg skal i hvert fall prøve å ikke være sånn. Det er bare noen ganger jeg synes at dere ser det sånn. Ikke har spilt mange av de spillene som jeg har spilt, burde skamme dere. Sånn. Jeg er gode grunner til det da. Hører du å si det der da? Føler jeg. Sånn. Så var det her. Så er det bare å vente på de andre. På NPC-ene. Liksom. Nei! Ikke skyt meg til døde! Jeg tror det er noen her nede. Hvis du sånn pappa er inne. Oi! Det høres ut som pappa er nyheten, så hvis dere hører noen lyder, så er det bare pappa. Så er det nyheten. Kanskje ikke hvor mye tid vi har her. Ja, vi har veldig god tid. Det var ganske enkelt å få tak i. Så ja. Hva var det jeg skulle... så ja, etter det jeg spilte på Pokémon Mystery Dungeon, så spilte jeg et av de andre tidenes beste Pokémon-serier ever, som heter Pokémon Ranger. Ja, jeg spilte det første Pokémon Ranger først, og hvis du ikke har spilt Pokémon Ranger, så kan jeg godt forstå det egentlig.
egentlig, fordi at det er ikke det beste spillet egentlig i den serien. Personlig så har jeg et annet spill eller i den serien som er bedre. Og så ja. Og så har jeg... Det er ikke så mye å si om Pokémon Ranger, men det er liksom... Du lumper rundt omkring som en... Sånn der Pokémon-politimann på en måte, da. Som politimann på en måte. Og så har du en sånn der ny sånn fangemaskin. Ikke, men altså ikke en Pokéball, men en Capture Styler. Det er da som... Så det er din måte å fange Pokémon på i den regionen. Hele første spillet foregår i regionen Fjord. Og... Og du skal liksom fange utføre 10 eller 12 oppdrag. Og hvor du skal fange massevis av Pokémon og stoppe et eller annet team som heter Golrok Squad, var det det? Ja. Den serien er også kjent for å ha sånne onde team som har sånne veldig dårlige navn. Men da. En sånn... Golrok Squad. Jeg synes det er sånn en veldig dårlig band. Det er sånn... We are the Golrok Squad. And we play rock and go music. That you wish to go away from. Det høres veldig ut som slagord. Det er liksom det som høres veldig ut som slagordet til det. Det spiller for... Til det onde teamet, føler jeg. Så veldig dårlig navn på et team. Føler jeg. Veldig, veldig, veldig dårlig navn på et team. I hvert fall i hvert fall sånn er ondt. Eller sånn skal være ondt. Oi! Sånne rulleroboter. Sånn. Eller Droidica, eller Destroyer Droids, som de også kalles. så ja. Da, slutt med det der da. Slutt med den her! Slutt med det der da, sier jeg! Slutt med det der! Pannekakke, gjør noen nytte for deg selv! Ja, det der var... God nytte av pannekakke. Der ja! Sånn. Kaptein Pannekake! Han heter ikke Kaptein Panaka, han heter Kaptein Pannekake! Så ja. Og så etter det, så husker jeg ikke helt hva det var jeg spilte. Jeg må tenke litt. Gi meg litt tid her. Jeg tror det var Pokémon Link som var det neste det spillet som jeg spilte. Og et øyeblikk bare. Jeg må... la meg sjekke hvor mye tid vi har igjen. Nå. Ok, vi har 5 minutter. Det er greit nok det. Vi setter litt etterpå, fordi at jeg må... Og så fælt på noe. Naturen kaller. Må man så må man. Nei, men hei, så du, da får vi tilbake her. Vi skal fortsette videre.
Jeg måtte bare få ordna meg noen ting. Jeg måtte ha vært på do og... Men så måtte jeg ordne meg noen ting opp og sånn. Men nå er jeg tilbake her. Vi skal spille mer. Så nå skal jeg bare få ordna meg klokka igjen. Så, da fortsetter den å gå. Ryggen. Nå begynte plutselig ryggen å gjøre litt vondt. Jeg har fått bolla rundt meg nå, rett og slett fordi at jeg er litt syk eller noe sånt, men ja, jeg skal ikke spise den ennå. Ikke før jeg er ferdig med episoden. Så ja. Hvor var jeg i min Pokémon-prat? Jeg skulle snakke videre om Pokémon Link. Som er et av de spillene i Pokémon-serien som jeg har spilt. Og det er ikke så kjempebra spill. Det er vel et av de dårligste Pokémon-spillene. Et av de dårligste spillene som finnes, egentlig. Det er liksom... Det er litt Tetris-aktig på en måte. Eller Candy Crush. Men så vidt jeg har spilt det. Så... Jeg på en måte litt lik Candy Crush også. For hele greia er at du skal få... Med mange sånne der Pokémon-hoder. I sånne der 3 eller 4 på rad rekke greier. Ja. Sånn ja, endelig. Så det er for det meste det. Veldig teit spill, egentlig. Det er ikke så veldig verdt å prøve ut. Men egentlig. Og så... la meg tenke litt her. Sånn. Så ja, neste spill av et sånt spinnspill som jeg spilte, det var... Det var Pokémon Ranger. Shadows of Almia, som er rett og slett det beste Pokémon Ranger-spillet. Hvor det var akkurat samme historie, bare en helt annen, bare litt annerledes del, men bare at deler av historien var litt annerledes, liksom. Et nytt team og et litt mindre dumt navn, da, på det onde teamet. Nemlig Team Dim Sun. Men også en som er veldig rart av han. Veldig teit. Jeg skjønner ikke hvorfor Pokémon får en Game Freak eller noe sånt. Jeg lurer på om det var Game Freak som lagde de spillene. Om hvorfor de kom opp med sånne teite navn som Golurk Squad og Dim Sun. Sånn. Så foreløpig er Dim Sun det beste av alle. Den alle. Foreløpig. Så synes jeg det er det beste. Og alle de spillene har jo hatt en sånn spesiell
mot en spesiell spill som du skulle... Nei, spesiell Pokémon som du skulle... Liksom... som var siste boss. I Pokémon Ranger så var det Entei. Du også møtte på litt tidligere i spillet. Nå avslører jeg litt av forloppet til Pokémon Ranger, men det er ikke så veldig bra. Da du spilte første Pokémon Ranger. Og litt spoilers på for Zeldon så for mye. Hva er forventet nå? Eller burde være forventet. Det er sikkert mobilen min før jeg er ferdig, men jeg må jo få lov til å si det jeg skulle si. Og også få lov til å gjøre ferdig banen også, kanskje. Før jeg si meg ferdig for nå. Sånn, og så, ja, den onde Pokémonen i Pokémon Ranger 1, eller 2 mener jeg, altså Shadows of Amelia, er Darkrai. Og han er, han er en av de som jeg syntes fitta mest, eller passa best, sånn, den siste bossen når det gjelder den historien, for... Det er sånn at den siste bossen er alltid sånn at, eller historien er at du skal liksom fange massevis av Pokémon for å gjøre både deg og Capture Stylen din sterkere og sånn. Så man kan kanskje tenke på Capture Stylen som sånn Pokémon. Og så og bruker man Pokémon for å hjelpe deg med å komme videre i spillet. Liksom. Ødelegge massevis av ting og sånn. Men så hadde men så var det men så er det jo sånn med storyen at det er altså sånn at det onde folk vil prøve å kontrollere Pokémon da til å eller hypnotisere da Pokémon til å liksom gjøre deres vilje med datamaskiner og noe som så ut som sånn der hva er det til igjen? Der, noe som ser, så ut som... sånn der... hva er det til igjen? Sånne der... sånne hunder liker å tisse på. Og sånne, sånne hunder i tegneserier og te. Og på TV og sånn, liker å tisse på. Hva som kjenner helt. Det er brannhydranter, brannhydranter er det. Brannhydranter. Noe som ser ut som brannhydranter, bare i liksom forskjellige farger, liksom. Og det. Jeg synes de er... jeg synes det var mye bedre i stor. Hvor den passer mye bedre inn i historien der, enn i noen av de andre har spillet. Og der fikk vi åpnet den. Så fint. Så det skal vi... så da tror jeg vi skal komme oss over til andre siden igjen, og så sier vi at episoden er ferdig her. Tror jeg. Så da sier jeg som lille Nickel Skywalker, så sier jeg takk for nå. Ha det bra. Takk for at dere hadde sett på. Håper du vil følge med på neste episode av at jeg spiller Lego Star Wars The Complete Saga! Yeeey!